C, D, E, F, F, F. F står for Fleischer. C, D, E, F, F, F. F står for fargevelger. Fleischers fargevelger, ja, for bedre fargeharmoni. Fargevelgeren viser originalfargene for luktfri silkemattsparett og gnistrende blank refleks. Den hjelper dem å finne riktige fargesammensetninger. Fleischers fargevelgere får de gratis hos fargehandleren.